fikk en sånn Insta-DM I dag med noen sånn ung jente som hadde konspirert og sa sånn Ingrid sa på IT at Erik og de egentlig ikke sammen, og at det bare tøys og tull. Dere sammen? Jo, ja, vi sammen. Men greia det at den videoen laget vi I starten av, midten av april. Men så vi jo så jævlig dårlig på YouTube foreløpig. Så den var jo først ferdig I forrige uka. Og så kom det jo God kveld Norge-intervjuet hvor vi skulle si vi var sammen. Så måtte vi få ut den, og så to dager etterpå kom det at vi var sammen. Så. Går dere for å bli nye Pierre og Isabel på YouTube? Nei, vi har jo hver vår kanal. Det har jo de også, men det ikke noe... Det jo bare synergieffekter. Vi interessant sammen, vi interessant hver for oss. Så. Vi liksom den nye Kardashians. Og dere der, ja? Ja, for nu har vi startet firma sammen, og skal lage tv-serier, og vi har holdt med masse forskjellige musikkprosjekter. Og mamma styreleder I alle firmaene, så hun nesten flyttet til Oslo hun også. Og søstren min, ja! Søstren min har også kommet inn I bildet, så jeg tenker at... Det ikke den nye jegertvillingen, da? Nei. Det vi ikke. Nei, men det jo fordi at... Nei, men altså, de jo noe helt eget. Ja, de noe helt eget. De, de jo helt lik, ikke sant? Og så finner rumpe til oss.